Denne uka så er jeg Daila Mo Ida Pinnerød, som er ordførerkandidat. Og jeg skal da følge hennes opplegg og møte folk og hvem hun jobber med og reise litt. Og få lov til å være med på flere møter da. Nå har jeg vært på rådsmøte, og det var veldig interessant. For jeg visste ikke så mye om det, så nå har jeg lært mer om hvordan de jobber da og legger frem saker og sånne ting. Og så har jeg også møtt folk som har skrevet leserinnlegg og jobbet litt med barnehagesaker da. Er du interessert i politikk generelt? Jeg er faktisk veldig interessert i det. Mer enn det de fleste 15-åringer er. Hvorfor det? Fordi at politikk, det er noe som er nært. Det har jo noe med samfunnet å gjøre. Og det påvirker jo alle som er her. Så jeg synes flere unge burde interessere seg mer i politikken.